Abbor-NM, konkurranse, fiske mot de andre, møte de beste båtene, beste teama I landet samtidig. Det høydepunktet på sesongen. Alle kan være ute og få masse fisk, eller få stor fisk når de alene, men når du skal gjøre det med 50 av de andre beste båtene I Norge samtidig, det en utfordring. Det en utfordring, men så har du det med NM da. Der kan hvilken som helst vinne altså. Ja, Tore, da det rett før starten på Abbor-NM 2022. Det det. Du har lagt ned en bra jobb på sjøen her. Mye timer, jeg har brukt mye tid her, så... Ja, så vi vet hvor fisken stod for en uke siden, ja. Så vi bare håper at han står der fortsatt. Vi fit for fight, Petty. Yeah! Nå det bare 1 minutt igjen, Petty. Akkurat punktet der her. Ankre? Ja. Her står det. Her det store også. Da fant vi plassen her. En gang. Kjører på litt... litt lett igjen nå. Fisk litt lett. Ja, første minutten har jeg gitt mange med små fisk, Tore. Ja, det har du. Men jeg vet. Det var første kasse. Der sitter jeg. De kommer de. På, håp, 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 håp. Dessverre feil art. Det rett art også. Ja! Den bra. Der sitter den! Den liten. Størrelsen litt liten her. Men jeg hadde jo på en grei fisk da. Taktikken I dag vel egentlig også... Prøve å luke ut de små, Petter. Ja, her det bare snakk om å prøve å få de som litt større, for de her. Og det jo muligheter å fylle kortet her. Ja. Bare skifte mellom ulike teknikker og se om vi finner ut hva de vil ta I dag, så... Ja. Nå fisker jeg med Metal Vibe. Og da bruker jeg faktisk en stang som heter Vibe I Prorex XR-serien. Og det en stang som da demper vibrasjonene litt, så ikke det skal bli så sliten I håndledda. Som man kan bli når det rister og rister hele dagen. Og så har jeg på en Airity 2500 snelle. Som en perfekt kombinasjon til abborfiske. Og der satt en fisk, men den dessverre for liten. Den litt større enn de andre jeg har fått, men det veldig mange av de her. Vi tror vi skal klare å fylle med litt større, men foreløpig har vi ikke hatt tak I dem. Fisk. Bedre fisk! Den grei! Den Slapp av, ikke sant? Bare løft sakte, sakte, sakte! Yes! Ja. Yes! Yes! Her kom den. Og løsna. 30. Sånn. De går... Tar du og fukter målbrettet? Ja. Ja, vi på 33 der. Ja, da kom en fisk på over kravet. 33 centimeter. Åh, det var deilig, Tore. Å få den første på papiret. Ja, ja. Da vi med. Den finere, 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 finere. Ja. Ja, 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 ja. Kan være feil art også. Men løft sakte, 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 sakte. Yes! Store! Der satt den! Fy faen, der kom 40 inn. Tar den? Der kom 40 fisken. Nei, ikke full 40, men... Fy faen! Se på den da!
Der har hun, den faen ikke langt unna 40. Det kan jeg si det her. Fy faen. Se her da. Se på den flotte åbåren her da. Ja, sånn 40 centimeter. Første. Da vi på gang, Tore. Du heit I dag igjen. Da har vi to godkjente, Petter. Ja. Da har jeg troa også på en til. Det bare å kjøre beintøft. Ja, da fisker vi med en bait junkie. Watermelon Pearl. Argen Pearl. Den har levert bra I dag. Den 6 cm. Med 5 gram sue med flexhod. Skal du fortsette med den? Ja, det skal vi fortsette med litt nå. Petter prøver ut litt annet, så jeg kjører litt tøft med denne nå. Jeg har bra på treningsfiske på den. Jeg har fått 40 fisk på den for hver... Nesten hver gang. Ja, da. Vi har meldt inn to fisk, og jeg tror vi ligger godt an med det. Altså, den ene 40, og den ene 33. Ja. Så jeg tror vi har en sjanse, Tore. Jeg tror vi litt under pari. Tror du det? Ja, for det har gått en time. Ja. Det mange... Mange lag med. Skal jeg avslutte det? Ja. Tredjeplass, mener du? Førsteplass. Ligger vi på første? Ja. Da var du jo rett tippa da, Petter. Fy faen. Ja, det bare å fortsette å gnu. Det god start. Det liten, ja. Du ser antallet på denne jiggen. Det blir jo betraktelig mye mer enn med en større bete. Men det jo muligheter å lure de store også på den da. Siden Tore har hatt en veldig bra første time med to fisker og vi faktisk leder, så har jeg også satt på det samme som han. Så det her en bait junkie som veldig stretchy og har en curltail som står I vannet. Det som spesielt med bait junkie at han flyter. Når dette treffer bånd, så står den sånn. Så vi jobber den bortover bånd, og så hviler vi litt rann, jobber den og hviler. Og da står den oppe sånn, siden han flyter, han legger seg ikke ned. Og hvis vi tar en titt på livescopen min på skjermen rett foran meg her sånn, så vil du se når jeg går den veien der, så dukker opp en steam som helt massiv, helt rød. Og når jeg går litt lengre til siden av den, så det færre fisk, men de større. Så det står noen fisker som litt større her sånn, akkurat nå bare, men da selvfølgelig borte. Der har vi en større enn der, og vi har en stor enn der sånn. Så det dem vi prøver å få da. Så det ikke sikkert vi skal gi slipp på denne plassen I dag. Det kommer litt an på hvordan det utarter seg. Utover dagen. Men her kommer det fisk inn og ut. Det vandrer fisk forbi her. Så det kommer ny fisk innom. På de store. De små jo her hele tiden. Du ser han veldig rød. Ja. Spiser mye sånn krepsdyr. Ja. Bare løft under, bare løft. Ja. Ikke svær, ignorer. Nei. Ja! Fy faen, du konge, Tore! Du var konge! Kongen I dag. Baitjunken leverer, ass. Baitjunken leverer på flexhodet. Den lang. Ja, den lang. Kan være 40. Ja, vi er søtt, da. Ja, vi er søtt, da. Bare fisker vi på. Skal du ha? Ja. Den fin. Den bare... Ja, yes! Yes! Tror den holder akkurat. 31. Så nå det fire tellene. Fire tellene. Da vi sige. Det virker som det den der baitjunkie-køllen der, ass, grubben. Ja, den har fungert bra på treningsfiske.
best på treningsfiske egentlig. Jeg har ikke fått gjedde enda. Ja. Det øre obbor? Nei! Han klippte ikke faktisk. Nei, det der var sånn 4-5 kilos gjedde faktisk. Det var ordentlig gjedde. Men vi ser rundt hele båten med livescopen og prøver å prikke de fiskene som litt større. De her, de svømmer her. Og når de tar så tar de, men det vi fisker på mange som ikke vil ta. Så det det som bruker livescopen ser, der står det noen store, og så kaster den retningen, sånn at man alltid fisker en retning der man vet at det fisk. Så ikke vi kaster bort kast med å fiske mot områder uten fisk. Det står to fine fisker som går der. Det sånn, det kan være 30 fisk da. Prøver også å vri det hele veien rundt. Da vet jeg jo, de fiskene jo der. Stiller en posisjon der. Skal vi se om vi prøver å få kastet midt i fjuepånd. Der sånn. Ganske i nærheten. Skal vi se om han tar. La han synke helt ned til bånd. Legger seg også og sveiver ett sveiv. Legger seg ned, sveiver to sveiv. Legger seg ned, kanskje tre sveiv. Legger seg ned, sveiver ett sveiv. Fortsett å jobbe den helt inn. Hele veien. Det det jeg har fått dem på. Og der sitter den! Er det stor ordentlig fisk? Nei, det det ikke. Ah. Ikke så langt unna den. Ja, det kommer seg. En til, vet du. Der jo masse fisk i dette vannet. Det mye, mye fisk i selve vannet, og det edelkreps i tillegg ute i vannet her, så obborn kan bli virkelig stor. Men siden det så mange små, så blir det kamp om maten. Og da det gjerne at det blir luka ut, at det blir mye smått. Det forskjellen fra mange andre vann da. Så jeg har ikke veldig tro på sånn rekordfisk i dette vannet her. Men det muligheter også få de store også, som du har sett. Men du ser jo. Mye smått. Det var litt av gjedde. Disse har man lurt av. Disse oppfører seg veldig som abborren gjør. Mm. Andre. Hvem leder? Oi! Hvor mange centimeter? 3 cm. 3, ja. Ja, du heit. Se på den. 37 fisk. 36 fisk. Nå har jeg god troa nå. Da fylte du, Tore. Du heit i dag, ass. Jeg fylte kort, ja. Jeg hovedgutt i dag, men det helt greit. Knyter opp en Carolina-rigg. Det betyr at du har et glidende søkke
Og så har jeg en fortom bak det søkket på 30-35 cm. For at jig, da drar jeg kan søkke langs bånd, men hvis vi fisker med baitjiggene som flyter, så vil den sveve i vannet litt over bånd bak søkket. I håp om at abboren kan dra den litt mer inn, for det virker som de veldig forsiktig nå. Den vil ikke dra inn ordentlig. Så da håper jeg at det kan være et knep for å få dem til å sitte. Så har jeg et glidesøkke her med to perler bak som da lager litt klanklyd i vannet. Og så ble det 40 cm fortom bak her sånn som jeg skal ha en liten flytende jig på. Bytta over nå, en annen farge, litt større jig. Det to kast, to fisk. Jeg redd av gjedde. Ja, det gjedde. Ja, nå fisker med en bait junkie. En 10 cm I fargen motor oil. Den bytta over til nå, og det var to kast og to fisk. En feil valør og en riktig valør, men litt for liten den abboren. Så nå får vi se om han sitter på trekastet. Ah, oh. Okay, nei, den jo 30! Ja. Se på den, den kan være 31. Tre kast, tre fisk. Du rå I dag, Tore. Blitt sjette godkjente. Men den var 31,5, som mangler en halv centimeter. Nå har vi 2 timer og 15 minutter igjen. Fisket har vært trøgt, men Tora heit som chili I dag. Det han brennheit. Så han har klart å fylle kortet alene på å fiske veldig sakte langs bånd inni den stimen med byttefisk som her. Og vi eneste laget som har fylt, så vi leder. Det to lag som bare trenger en OK fisk for å ta oss igjen. Og vi lå jo alene de første tre timene, men nå, titter rundt her nå, så det 7-8 båter som inne 150 meter, og her kommer det en til. Så nå blir det hardt. Vi har jo fått all fisken på jig I dag, men nå prøver jeg litt metal vibe igjen for å se om det vibrasjonene kan få I gang fisken, for nå har det blitt ganske dødt. Selv om småfisken fortsatt her, så har de sluttet å nappe også, så det, vibrasjonene kan få dem I gang, så metal vibe. Bra tips når fisken litt sturete. Tilbake til denne favoritten. Så. Den vi har fått fisken på I dag. Ja, da det 50 minutter igjen. Og nå det ett lag til som har klart å fylle, og vi leder med 2 centimeter. Nå nervene der, men vi får bare gnu på her og håpe at vi får en oppgradering. Det det vi har håpet på de siste tre timene, så vi står på, gir alt siste stund nå. Nå står mye fisk under båten. Jeg lurer på om vi skal slippe båten 5 meter, ja. Jeg skal prøve en Texas-rigg for å slepe den vagnen vi har fått på langs bånd, den kølteilen. Jeg fisker Carolina, det liksom fått den til å prøve å sveve over. Nå skal jeg helt ned på, helt ned på skrape. Nå det trøkk. Nå det bra fiske. Nå har fisken begynt å ta igjen. Jeg håper på en oppgradering her da.
Yes. Denne kan være fisken som avgjorde det. Det kvarter igjen. Ja. Nei, det 10 minutter igjen. 2 cm oppgradering. Ja. Ja, da skal vi slippe den ut, og så skal vi få meldt inn. Nå har jeg jo drivet og slepet langs bånd en liten baitjunkie, samme fargen som jeg har fått på tidligere, men det helt rolig sleping langs bånd. Og da, jeg hadde egentlig ikke noen napp, plutselig bare satt den der, så han rett og slett plukket den opp fra bånd. Så det 10 minutter igjen. Satte på å få klare en til, en oppgradering til. Trua på når vi fikk den oppgraderingen der på, det var viktig fisk, det var så viktig fisk. Oi så. Den var så viktig, den fisken der, så det kan være avgjøring på første og tredje plass. Er det nær? Nå er vi nær. Det er så nære det går an å få litt. Ja. Dette står, jeg vet ikke, men det er topp 5. Nei, jeg tror 50-50, første eller annen plass. Ja. Jeg tror vi har første land. Du har vært helt rå i dag. Og den fisken der kan være avgjørende, den siste fisken også. Kjøre ned og vente på resultatene. Det er det. Nå kjører du Prorex. Nå kjører du 5 gram. Jeg har 5 gram jeg har kjørt i dag. They have 40, 34, 33, 33, and I guess you all know who already won that one. It's Team Daiwa Garmin Prorex. We have 2022 Team Daiwa Garmin Prorex. Ja, det var bra det. Hadde vi fått en til, så hadde du slitt det. Ja, hadde vi det. Vi mangler 30 sannsynlig. Ja, takk. Det var helt etter planen. Planen var å få 5 fisk. Vi klarte 7,5. Det var bare 3 team som klarte å fylle 5. Men vi klarte det, og det takk til all treninga di, til hele filmen. Og går inn på Daiwa Skandinavia sin hjemmeside, så finner alle produktene der. Takk for at dere følte oss. Ha det! Yeah!